Kväldet Ungdómsstevnuni. Till välkomna att sätta knier och till som är gången så har kommit in. Och äntligen kom länk fram. Till som stannar attre kom länk fram. Så börjar vi att sända djupt sent. Till välkomna Du är stolt i mig som mig, men till dig jag säger. Fyra med dig offrar jag, mina synd du bär. Med mig gång du fått av frälst och vin, krossens kärleksträd. Tack min god, du är stolt i mig. Sanna frien fann och myrske förstörsvann ta du komst ner. Tolka inte det hemma här och du är fullnär ställ och du är snäll. Du är snäll. Stopp i mig som är, med du dig jag säger. Fyra med dig offrar jag, mina synd du bär. Ett begång du fått av frälst och vin, krossens kärleksträd. Tack min god, du är stolt, du är stolt i mig som är. Han slager värre och jävlig. Du går han ner och genom valtar han. Han slager värre och jävlig. Sitt här. Vi släskor närme och välter stånd. Han slager värre och jävlig. Bakom djävor han slager
elsk og hans vi halda fram at snarje verder og jeg vil si takk, si takk, si takk, si takk. Og jeg vil gå der til kvar, og jeg vil hans far, og jeg vil han vil mer om alt og jeg vil gå der til kvar, og jeg vil hans far, og jeg vil han vil mer om alt og jeg vil. Så synger jeg drønnsene først. Han snaje verder og jeg vil. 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 Si takk, si takk, si takk, si takk. Og jeg vil gå der til kvar, og jeg vil hans vakt, og jeg vil han vil mer om alt og jeg vil gå der til kvar, og jeg vil hans vakt, og jeg vil han vil mer om alt og jeg vil. Yes, så inte jag väl vi så kommer Helena att börja med. Ja, hej. Det är så gott att se att som är här och en för hjärtligt välkommen. Och i Ebenezer till Ungdómsstevnuna och ja, till dig så snägg och vi gläder oss till ett gott kväll sammen med som är här och kört om liksom oavsett om det är möteför eller inte eller längs en sust. Det är så gott att det här och jag vet inte, jag är spänd att till kväll tar vi höra om vindsbör och så som går tala och bara om hur god till vi ska lyfta någon tja dem som får komma upp och jag vill lycka läsa också ur Jeremias 31. Här ständer det till Israel men Gud säger fältse och undan sloppes för någon hever funnit nöje i ögonörsna. Jag ska färra och leja Israel till kviltar. Ur fjärlöv och hever Herren uppenbara sig för mig. Ja, vi om kärleka har vi älskat till. Tog har vi trygghet till vi nöje. En för en skall jag bygga till och du ska vara byggt. Vi huxar att om du har kommit här kväll och du inte är frälst eller du inte är tidigt emot Herren och så ständigt här heter till Israel men att kan jag visa om och att Gud han hever ombär sig för oss och vi är en kärlek hever han älskar oss och ta för vi hör om ikväll för att så vi upp här att Teva sa att det är så älskar och goda och det är inte något om vi som är här som är tryggvant att det handlar inte om och det handlar om att vi syndare har finnit så stor nöje för en
perfekt god som älskar oss och valde att sända sin ena son och dodge för oss. I kväll får vi då höra sålsång från Annika Hansen och vittnesbörd från Karsten och Samuel och så igen för Peter Röjkage att tala. Så vi reser Sinja Negv. Som vi gör så vi bönerum här ute. Jag vet inte om det så glimmer strumlar och inte vet jag någon här. Så är några fiskfolk som tror ordentligt väl att be samman vid tycker. Så antingen nu tar vi Sinja eller sajterna så är det välkomna för in om till vill ha förbön och till vill tåsa och en sak för stöd till det så tum till ordentligt väl be samman vid tycker. Och så eisne möter vi strömt av EVE och Ashay. Så om du känner onkel som ligger hemma eller någonstans föräldrarna så kunde gå skriva och se att de kunde hitta hemifrån. Ifrån ber vi bön och så får vi det Sinja. Gå god. Tack för att vi kunde sitta här ikväll och samman höra ett år. Att vi kunde Sinja samman om hur går ut och äst och hur står det till kärlek är god. Tack för att du har gjort en utväg till oss att vi släpper att det har samband vid det, en förhåll vid det och att du har rökt ut till oss och vår oss så stor kärlek att vi sänder till en son att för oss. Vi ber att ikväll att vi skulle ha en öppna hjärta att höra ett år att om näka är här som inte är frälst god att du ska lägga till frälsen god att de som har bruk för förbön att de skulle färra i bönrummen och att medan vi synger samman och höra ett år uttala till oss god att vi skulle lusta och folks bostad god och att ånden ska få hem och när vi huxa om det stöver vid det god. Vi ber att ska vi ta hem som ska tåsa och att jag ser för lötna som vi har 18 om möte. Vi ber allt och i dörrbrännen. Amen. Super, så får vi veta allt igen. Att få resa upp och så får jag synka några sanns. Samma. You are holy. You are mighty. You are worthy. Worthy of praise. I will follow. I will listen. I will love you. All of my days. I will sing and worship the King who is worthy. I will I will bow down before From my saving God, from my saving grace, you reign forever, you are gracious. I will come when I begin again. You're my Savior, Messiah, Redeemer, and friend. you're my Prince of Peace, and I will live my life for you. You are holy. You are holy, You are mighty. you are mighty, You are worthy. you are worthy, Worthy of praise. worthy of praise. I will follow. I will
Prince of Peace, and I will live my life for you. Til åkken kom, ei maktar av syndar kross, skam og synda Pontius leid, sikrande ur gråturas. Trofäste och skiljande i elden och öppningen, sannolikheten som fröjar mig, Jesus du som vår styrne. Du är större, synder sigra, du med frälste, skriva ständor, Kristus risen, Jesus du nu har Så för att synja en sång kvadrat, Arjen
för att höra vittnesbörd från Samuel och Karsten och en sålsang från Annik. Där blir det frals.
så kommer Karsten först, och så Samuel, och så Annika. God kvöld. Jeg ønsker at vittna for tykken at jeg frelstor og hvor skal jeg nå være frelstor? Hva årsøkken til det? Og det verste bare tar i storten at en syndare og for syndene så har vi oppebåret at det finnes ikke dom fra gode. Og at jeg skal stanna for honom for å dome honom og leien som jeg tjekk ta, det var en undergangslei som tjekk mot fortaping og i helvete. Avja fortaping bort fra Arson Gods. Og det er ikke som jeg selv kunne gjøre for at bli frelstor, men Gud, han sendte sånn sønn, Jesus Kristus. Han elsker i heimen, og han sendte han å dodja for jokken, i okkara sted. Da sier jeg verser at Kristus stod jo i sin ena for synder, rattvisor for årattvis, for at han kunne leie oss til god. Da sender jeg rattvisor for årattvis, at han domer som er i oppebår av krossen er oppebår av å være krossfester faktisk. Men Kristus tok okkara sted av krossen. Han var rattvisor, pura rattvisor, utan synd. Han tok min sted, jeg som er en skiten syndare. Og det er ikke bare jeg som er fortaptor. Det stender at ødel har synda og tar må fatta stort gods. Og det stender at til menneskesåndren til Jesus er kommet leit et tog som fortapter og frelsa til. Og ødel er fortapt. Og Herren, God, han vil frelse ødel menneske. Han vil ikke hava en nækar for fortapt. Og så jeg sier at jeg trykker Jesus Kristus som mest det trykker at Jesus er deg for meg. At han var gjerravur og han tria deg reis opp. Og et vers sier her i Rombranon 4:25. Det står her, Jesus som given var for misbrott okkara og reister opp okkom til rattvisning. Vi tar at han reiser opp, så kunne vi få rattvisning. At han okkara rattvise, som er faktisk oratvise, vi finner hans rattvise tilrakna i okkom. Nå tar vit, trykva han, så kommer vi i Kristus og få hans rattvise og ta god tigger et rokkon, så ser han ånga sint langer, men han ser en rattvisan person i Kristus. Og han vil finne fyrgjeng for sina synder, og han blir badgods. Tog er to som ikke er frelstor, eisen kallar og kvöld, jeg takker til avkjør og blir frelstor. Jeg kommer til trygg av Jesus Kristus. Tog at deien han er vi suttjan kvente, mennesker dodja kvente, og nekva at han færre fortatt. Og togjen, man kan ikke, det er ikke alltid man kan gjøre takk mot Jesus, tog at ein dæver verda for sent, ikke ein og kvarjo. Antall tatt og dorsk, eller ta Jesus kommer atter. Og tog er et vers som sier at leite til Herren, medan han er at finna.
kallar han till sånt han är nær. Till jag gör det nu, och det är inte det nästa vecka, eller om några veckor. Jag känner mig att takas till kväll. Och jag också lägger för ett annat vers som förklarar om vad det som hände av krossen. Det sänder i Klossbrand 2, vers 13 och vad gör det? Eisne tekkon som var deg og i syndom tekkara og omskorna stande tekkara holdt noen, gjør han livande vid honom. Han fyrgav okkon öll misbrott okkara og utstrekade skuldabravet mot okkon, som i bån sinne gjekk okkon imot det. Han tog det bort ved neklade av krossen. Han avåpnar i tektnar og valtene og gjør det til skammar for egen aldra. Da han av krossen visste seg som surherra i taimen. Og jeg også eisne færre i Jesus brevet. Og her leser vi det i kapitel 2 og vers 1. Og eisne tikkun har han gjort livande, tikkun som var deg i misbrotten og synden okkara. Og jeg kan vittna for dere at det er eisne gjør livande i Kristus. At det er nødvendig skattninger og det gamla menneska til det færre er nødvendig i Kristus. Så nødvendig i honom. Og så leser vi det i vers 4. Men God som røyker er miskunn hever 4 mykla kærlega syndskuld som han elskar i okkom vi. Eisne tar vi vår deg og misbrotten okkara. Gjørst okkom livande vid Kristus. Han nøye er du frelst. Han elskar ein og kvødd, öll mennesk. Han vil frelsa til. Vers 8 sier, tøy er nøye merser det også vi får av opp på bordet. Og til det er vi av løyve vi får av i hånden. Til er nøye er du frelst, vi trygg, og til er ikke at jeg kan sjølven, til er gav av gods. Ikke av verskon, for han ikke skal råse seg. Til jeg takker støvna og i kvöld, er det forsett. Amen. God kvöld. Jeg er i ånden, men jeg er bare her for å fortelle dere om Jesus Kristus. For jeg setter hans navn høyt, og ikke for jeg setter mitt navn høyt. Det tog jeg her. Og ja, takk Jesus at han kom om han og døye for syndene og og jeg kan være vittne for dere at jeg er en av frelsta sval. Og det er bare at Jesus har givet meg en innbjøring. Ja, at om jeg trykker ved han, så slipper jeg til himmels en dag. Om jeg så dødje etter man kommer etter åren, ja, det videre vi det ikke. Men ja, jeg også er at det er noen henting som hendte da jeg var jeg var en 6 år gammel, Jack Badnager, og ja, da ble vi så at da morgenen så følte om hun var hjemme i hus, hun skulle fære arbeidsloppsår, og hun følte i hjertet at hun skulle be sin ombud, og ja, hon visste ikke hver hon tog så, og hun ber for kan jeg sagt ta i om 4, nå er hun, jeg var ikke 14, men ja, hun ber så for ja, en hver og ja, så hendte det at han der igjen ta gikk vi så tur i Badnageren, og vi gikk ikke så heim, at det er i Badnageren, at vi skal tjå sammen også. Og så gikk vi opp etter en liten gilja vennen, gikk opp etter vennen, og jeg kommer så en bil der, hver han forbi, og han vil kjøre hva han gjør, det jeg minns ikke, men han rakte med, og 5 er drank. Og vi ble så alltid kort i sjukhuset, og det stod slik at jeg var han som fikk nast minst skia. Og ja, altså det er helt fantastisk, altså god, han sværer, hvordan han sværer bønnen. Så en dronken som i halvtiden sitter inn her, han ble høtte, og han mistet ikke liv. Det er helt fantastisk, han ble omvendt for en år siden, så til, ja, takker Jesus for det. Og
Ja, alltså jag ser så att ja, jag fick nästan min skya. Så jag fortäller bara hur stor god, alltså god han svärar bönen. Och så tar jag ber till han så svärar han, men han ger alltid trusvärd, antingen ja, nej eller boja. Som är en ljuskurse. Det är ja, stopp, boja och så fär. Och jag tar god svärar bönen så efter jag spelar det alltså om så sitter ni här och tror inte tidigt en större om kvart och erst, först till himmels eller först och förtappt. Så Jesus säger i Matteus 11 och ja, Matteus 11 vers 80 till 30. Han säger han kommer här till mig alltid strävast och har tungt att bära. Jag ska ge till en kvilo. Det säger Jesus vi han säger vi lärsvännerna ja. Jo. Men det är också mot artikeln och lära av mer till er spärkförur och mjuker av hjärta. Så skulle det finna salen till er kvilo. Det är också mot gagnligt och byrmunneligt. Jesus kom här till mig. Om det ströja så har tungt att bära. Han ska ge till en kvilo. Han sänder allt vi vill åt en örmon. Lugga mig kvärt om du så är drip i en person. Så kan du alltid vända där till Jesus. Han tog fast fyrtjäring. Jotta till när synter för Jan och vänt vid hans och fylka ett som han är bid till att göra. Och det att man bid till att göra ständ Matteus 80 nu jag känner att färg ut och ger allt falskaslö till lärsvänner munnar. Och döpt dig i namn färsins, sonarins och hela andans. Det är det som vi kristna finner till uppgave för att fortälja öron människor om Herren Jesus. Och till en dag så kommer han att ta vidare vid. Han kommer att en dag. Och ta är så spårning är du frälstur eller först förtappt utan det in. Till en dag vara för sig. Det säger Satan Petrus 3 och vers 9. Ja. Vers 9. Herren är inte sein för vi lyfter någon. Tåa som halda där var sein för. Nej, han är längdmåger för tyckare skuld. Han vill inte att näkar ska förtäpas, men öll skulle komma till omvändning. Han gott virka att Herren är sein för. Han ska komma natten, det är 2000 år nu. Och ja, men är han inte god utanför tog så hur skulle han lagt det? Men ja, han är inte sein för. Han kommer efter en dag. Vi vet inte när. Han gott för längt till i jamänniskan. Så vill jag bara försvara tyska som uppfatt minne. Han kommer efter en dag. Sen vers 20, men där hvor Herren skal komma som tjauer, så skulle himlarna forgänka høren donar, fromevne løysa sunter i brennande hita, og gjør noe alt igjen i era brenna opp. Så han skal komma som tjauer, så han kommer til at ikke vant av det. Altså, ja, han kommer etter og så frelster da. Så vi kom til Jesus, til å streva og strøya, så jeg har tungt å bære. Han skal gjøre til en kvile. Og ja, det er helt fantastisk, og han er frelst med, og ja, efter det den bästa avgören är närkande jag dit. Så kom till Jesus ut där med att ännu chansen. Han kan gå komma efter om 5 minuter eller i morgon eller om några tusen år tror jag. Han kommer efter en där. Amen. Hej. Jag heter Annika och är 18 år och är byggt vid Ebenezer. Jag ska synka ett försanger för dikken. Och det är ett försanger som har blivit mer rädda tatt på hjärsta. Jag ser just och tyna. Och den öjning öder la fyrre. Han öder Grace. Som Laura Story synger. Och jag alltid årene är det rävliga gå. Så bra att jag kan till att lusta i årene till att det är öliga väl. Så det var sagt. Så vet ja. My heart is so proud.
My mind is so unfocused. I see the things you do through me as great things I have done. And now you gently break me, and lovingly you take me and hold me as my Father and mold me as my Maker. I ask you, how many times will you pick me up when I keep on letting you down? And each time I will fall short of your glory, how far will forgiveness abound? And you answer, my child, I love you. And as long as you're seeking my face, you walk in the power of my daily sufficient grace. At times I may grow weak and feel a bit discouraged, knowing that someone somewhere could do a better job. For who am I to serve you? I know I don't deserve you, and that's the part that burns in my heart and keeps me hanging on. I ask you, how many times will you pick me up when I keep on letting you down? And each time I will fall short of your glory, how far will forgiveness abound? And you answer, my child, I love you. And as long as you're seeking my face, you walk in the power of my daily sufficient grace. You are so patient with me, Lord. As I walk with you, I'm learning what your grace really means. The price that I could never pay was paid at Calvary. So instead of trying to repay you, I'm learning to simply obey you by giving up my life to you for all that you've given to me. I ask you, how many times will you pick me up when I keep on letting you down? And each time I will fall short of your glory, how far will forgiveness abound? And you answer, my child, I love you. And as long as you're seeking my face, you walk in the power of my daily sufficient grace. Takk for det. Og helt den norske kurset. Herren kallar til at ta verset som Samuel kom inn av. Han sier, kom til min, alltid til streva, så tungt å bære. Jeg skal gjøre til en kvilo. Hette har vi mer rævlig enn jeg var hjertet i søsne, at vi kan ikke kurset ring vi til så går vi alltid fra til han vi ødlån. Og det er faktisk det som denne sangen handler om. Jeg var ikke som øyder, men det første reglene sier ikke maler og høyt. God kan løse. Ja.
Onki mål og høgt, god og kan løysa. Onki fjall og høgt, han og kan flytta. Onki nødner og hør, god og kan stilla. Onkin sorger og djup, han og kan grua. Og fei må ber atlan heim, altså innan heron. Vøyde må brøver at han vi ber at her. Og fei må ber atlan heim, altså innan heron. Vøyde må syster at han vi ber at her. Han sier komme til mun, alltid du i streva og kvart, djeva vil. Onki måler og høgt, god og kan løysa. Onki fjallir og høgt, han og kan flytta. Onki nødner og hør, god og kan stilla. Onki sorger og djup, han og kan grua. Og fei må ber atlan heim, altså innan heron. Vøyde må brøver at han vi ber at her. Og fei må ber atlan heim, altså innan heron. Vøyde må syster at han vil ber at her. Han sier komme til mun, alltid du i streva og kvart, djeva vil. Takk for det. Tid, tror. Har det godt. Vi får synge et var rannsjen nå har Peter og Røyga ikke kommer til alle. Så ja. Jeg også er som sier etter Jar kommer med Donkon, det som jeg også er om Jar. Det var en setninger som Jesus ur Nazaret. Og jeg også det bare, og jeg også at det må også kjøpt onta, men da sender vi bøyblene, nære ferien her bøyblene sier på Jesus ur Nazaret. Og jeg også som er ved her nå, det tror jeg, at det er nok så størst og cool at en veldig god og en heilar og god og skaparen altså av ødlom. At Bibelen sier Jesus ur Nazaret allikevel. Det viser bare akkurat som hvordan person det skaparen som har skapt alt allikevel blir man sier uttaler som Jesus ur Nazaret. At så personlig han at han vil komme jeg vet ikke nere okkar støy akkurat som å hava samfunnet vi okkar. Så ja, det er bare en tanke. Annars bønner oppe en oppe, eller det atre stå når vi trappner. Så jeg reiser okken og synsja, nægge sannsjer.
stort han tjekvin ui jokkun skilte hver høgt er berge mer foraie ui våløyse mer til tuin vente vi myskret laie tuitna ta tøknun myskret tui kærleiks blodme skær tøknun salar myskret Sturt er fullgjørs, søvann er skriva. Jesus, du, min livande. Forskilja kan eina sluikan miskunn, marskleisan løye, hver fæta kan. God aldar innar, ur turtrein nior, tog moina sin, bär moina kjell. Krossuren telar, mer fire djeving, mer kongur konga, men er sun. Frelsaren fakre, med avvikt ajor, Jesus du, min livande vår. Halleluja, tilbe han som lørste med. Halleluja, lenger morgen var med deg, du hver lagja bråten ner. Jesus navn tog frels og ber, Jesus du, min livande vår. Så opprann morgon, lyfte vær stafest, jeg lagt an likan, tøyt andan trå, borstor kvero, leivan av juda, kun gjør det grøv, ei valda. Så opprann morgon, lyfte vær stafest, jeg lagt an ligan, tøyt andan trå, borstor kvero, leivan av juda,
ikke så at komma til den stegen her nøyen bor og sorgen borstor at sucha han som lei og som frelse og fylja stad og jeg vil hånd der hvor komma skal høll nøya fyre honom der hvor komma skal ta deg i mig skoa anlit hans som døy men ur isen heila vår du Jesus kommer aftur ta allt gott förstår han där hvor komma skall halleluja fyre honom där hvor komma skall ta dig i mig skoa anlit hans som døy men ur isen heila vår du i stora dag och jordbras vera samman leonlig vi tror het I sammangt kurs av tusen nattar leon Singur verd ut Guds offrar Stora dag och jordbras vera samman leonlig vi tror het sammangt kurs av tusen nattar leon Singur verd ut Guds offrar Ja, så kommer Petter att tala.
God kvöld. God kvöld, altså. Godt å sykja deg. Jeg sykja deg ikke. Men jeg heter så Peter og kom i Ronaug. Og begynner med å ha et år til dykken nere i kvöld. Og det er veldig feg. Glede for jeg stand der. Kunne ta seg av dykken og løtt. Jeg vil bare vittna lukka som tar av vittna at jeg frelstor. Det er ikke tog at jeg nekka, eller at jeg nekka bedre enn nekka annar, eller at jeg har nekka bedre djeva, eller at jeg har større virje enn nekka annar. Men Kristus, han elskar jeg meg. Og så han elskar til, så elskar jeg meg så ometallig høgt. Han gav sånn som Jesus Kristus, at dodja for meg, så at jeg kan få liv, så jeg kan få fyrgjøving, miskunn, nøye. Og tog kan jeg stand her i kveld, og kan ta seg av dykkom, om det som verelig hever vire. Og det er lika viktig for dykkom som sitter her i kveld, som firet han som halvtrus, han som fors, og han som av vei ut ur løvnen. Akkurat lika viktig. Det kvært gjerstu vi Jesus. I skriften Hebreabrevet 12, og så det her, vend ut eia av Jesus. Og jeg kom ganske ved løsen mer inn i skriftene, vend ut eia av Jesus, og vi kommer bare lese disse versene i 12. kapitlet, fra vers 8. Læte tog øysen i okkon, ta vi det var så størst gudj av vittnor rundt om okkon, letja av okkon alt her i tynger, og syndna som hongur så fast opp i okkon, og vi tåler renna skøye i okkon fyrsett. Hevan de egene venda Jesus, opphavsmann og fullkommer av troarinnar, som fyrir gleina og fyrir håndla, tålen loja krosser og leie åntju i vannærna, og siden nu i høgro sujo hasatskods. Jeg husker om han som tålen hever båret, at syndare har sagt om så nekve mot, så tid ver ikkje trått og motleis og saun tikkare. Hese versen vendt mot i okkon som og tryggvant. Hetta vi vid letja av alt som tynger og syndena, ta vi suttje alt de vittne rundt om okkon, og han har hatt seg sagt enig etter Hebreabrevet 11, om alle disse troarhetsene, ta vi suttje til, og ta som oppleva, ta vi det mittelen tryggvande folk, og jeg har mine firmynder, tid har tekka firmynder, jeg vil suttje fram, eller opp til personer, og vi suttje gos til livet sitt liv, det andalige livet, og så har vi tål, medan vi tar en venda Jesus, genga vi til jøkken etter livet, røyna å gjøre og leise av tog som tynger, det som strujast vi her i høymnon, alt det som hender i høtten til jøkken, hukse om alt som vi pått inn i høttet, og alt det som vi hukse om til dagligt, og alt det som vi suttja, at alt det skal fana til i suttje Kristus, hevande egene vend av Jesus. Og hver han? Han min frelsare, han han som jeg har sett med alle dag, han alt i min liv. Og så skjenker i jøgnen mot liv, lykka som han gikk, og lykka som mine firmynder genka, han har et endamal i liv. Endamal vær, ikke bare det en stort njøting, en stort løytje, men at han har et evigt perspektiv. Han visste da han kom inn i heimen hva han skulle gjøre. Han et mål. Han et versk å gjøre. Han visste til at han kom å loja nek for jøng løyve.
Han visste at det kom være trobult og hardt, og vi leser om han græt en tva, og han var sera tingtur, alle disse tingene, og allikevel så gikk han, du jeg sa, hva hendte? Her framme. Så jeg vet at jeg gikk nokre liv, du vi vite til at da jeg har sett dere alle Herren Jesus Kristus, så vet vi at vi kommer til himmels. Og til dere mål, nu og løvnån, at livet sammen i Herren og fyr i Herren, for jeg lytte han opp. Og som leser jeg husker om han, som tålen hever båret av syndere har sagt om noen, så nekve møt. Så det var ikke trøyt og møtleis, og sa han tykkere. Det er så kjøtt at vi kunne være så trøyt og møtleis, og i de antallige løvnån, nekve som kommer nå, Guds trobult menn kan være, og som vi kunne føle øyelig tungt, men ta mot endelig, hukse om han, og vend dere eier mot hånden, og ha dere styrke i hånden, lete han være alt i min og liv, så jeg kan genga vi opprøster panna, og jeg kan live, selv om det er hardt, jeg har styrke i min og hånden, som hever alt valgt. Og det er det som er endamal vid de andalige løvnån, ta og vi der kommet til trygg, hver så, at løv sammen vi Herren, han elsker meg, han ikke samtler med meg, men øysene er livet fyr i han, at lytte han opp, så høyt som man i røv kan lytte han opp, så han er alt, og i akkurat løv. Og hatt er til okkom tryggvand. Og jeg hugsa om her i kvöld at tåsa til tøyn som ikke kjenner Jesus. Og jeg hugsa til øysene og i tøy at det sender øysene her. Jeg hugsa om han som tålen har båret at sender har sagt om sånn jeg møte. Så det var ikke trøyt og møteløs og sa han tikkere. Jeg mener tås som Jesus tid. Jeg mener tås som Jesus. Han som har frelst okkom. Og vi som tryggvande er då, ta vi høyre om Jesus, og så fantastisk han er. Ta øyre at luke okkom, og gjøre okkom møt, og styrke, og atter, det som vi da tørva. Jeg husker om det at vi brødsankum Ebenezer og Erstanne, vi tar som heter breibrøding, minnesmål til Herrens, øyne fra vi. Og det er til at lytte Herren opp, men det er også til at vi må få egen i atter av Jesus. Det er her som vi skulle ha okker folks. Jesus, han er styrke min, han er styrke okker. Og det er det samme vi evangeliet noen, tar vi tå som evangeliet, lät jag som tryggvande gledas och fäknas i evangeliet att Jesus Kristus kom att dödja vi och. Jag har också några år som Jesus säger. Han säger det i hans tro och vers 14. Ons og Moses lytte opp armen i øymørsene, så skal menneskesonen være lytte opp, for jeg kvørt han, som tror, skal hava evet liv i hånden. Jesus, han tås av Nicodemus, og han skal forklare honom hva det heter høyla handlar om. Han har sagt Aron at du måste være endoføtter, og så sier han dette, og som Moses lytte opp armen i øyemørsene, så skal menneskesonen være lytte opp. For jeg kvørt han som tror skal ha evet liv og i hånden. Johans 12 sier han så sier, og ta ui evig lytte opp fra hjørene skal jeg dreie ødel til mun. Hetta sier han, for jeg pøyker av hver dag han skulle dødge. Jesus tåsar om at han skal være lytte opp, så kvørt han som tror han skal hava evet liv og i hånden.
Og jeg husker jeg, vi færer bare til hendingsene. Stender i 4. Mosebok, kapitel 21. Og her leser vi om dette, at folket euløy mot god. Folket for knarre mot god. Og vi minnast, og i årene, at Adam og Eva til synda og mot god. Og her ble en avløgn, det ble skillnad mellom god og teg. Og så er synden gingen og i arv til okken all mennesker. All mennesker er jo syndare. Og til det som er så streve, at vi er jo syndig, vi drakker ikke opp, og vi gjør evnei. Og i her som før noen, så hadde det tåse mot god. Og Herren, han straffet deg, og han sier, eller her stender det i vers 6, ta sende Herren øyderormar mellom folk, og tar bit og folk, så er mange døye av Israel. Folk kom nå til Moses og sier, vi har synda, til vi har tala mot Herren og mot det her. Be til Herren at han teker ormarna fra okkom, og Moses ber for falskene. Ta seg Herren ved Moses, gjer ter orm, og set han av stång, så skal øyn og kvør, og bite ned, og hygger av han liva. Moses gjør det av kopparorm, og sette han av stång. Ta inn ormer, hei bit i ånken, og han hugte av kopparormen, så døye han ikke. Lese her om det som hending som Jesus tåsar om i hans søy. Og lese om disse falskene, her som ormar var kommet og tar bit og falsk. Det stender av mange døy. Og så er det der utveveren urtøy. Hvert var han? Det var at en ormor ble hongt opp, kopparormor, og han som hugte jo han, levde. Han som var biten, men hugte jo han, levde. Det er utrolig einfalt. Utrolig einfalt. Men det er så djupe sannleikar og is ned, og det er det som jeg hugsa om her i kveld. Jeg er en syndar tid. Jeg er en syndar. Tog syndi jeg. Og tid, all er jo syndare. Bibelen lærer at all hava synda. All hava gjort gale mot god. Og synd er utrolig alvarsom. Jeg kan alt gamle testamentet lese om hvordan alvorlig det er ta i synd kjemer. Ta i folk ikke mot god. Ta hent i okst. Og det er ser alvorligt ved syndene enn det. Ta vi hit ut i heimen, så sutja vi hvordan synden og legg. Synd er skillnav. Det er ikke skillnav med mennesker. Vi sutja hvordan mange mennesker er øven av hver annan. Vi sutja hvordan mange mennesker gjør ilt med hver nøron. Hvordan mennesker ligger om hver annan. Hvordan de røyner få hver annan nyer. Og vi leser om hvordan folk dreper hver annan. Vi leser om alt dette rævlige, som vi sutja ut i høyden. Alt dette er på grunn av syndtid. Og om vi så fer til det evige perspektiv, så er synd så alvorlig tid, at det er en evige deg borste fra Gud. Det er et evigt helvete borste fra Gud i alle ræv. Det er synden tid, som er tropløgjen mellom meg og Gud. Mellom te og Gud. Gud hatar synd, og Gud må døma synd, til han er rettviser og høylav. Han kan ikke føye synd under teppet. Han kan ikke ha avvidgjørta synd. Han må døma henne og avgrøye syndene.
alvorligt tid. Alvorligt. Og vi leser om hvordan synden og legger, og vi leser om at mennesker synda, det synda og Adam og Eva synda og gjør alle tøyer har folk synda og synda og synda, og til i det har det synda tid. Alvorligt at standa ifrån høyde og rette som gode som syndar og i sin er synd. Og da stender, jeg husker vi kunne lese bare versen her i 17. Timotheus. Han tar seg om det sørste og det han er. Og jeg husker vi kunne bare huske og sende om disse versene. Leser vi 10. kapitlet, her sender Paulus sier vi Timotheus, men hetta skal du vita, at av sørste døven skulle komme torsføre tøy. Ta skulle menneskene være gau i seg selv, peninga kær, gøyparar, hukmaui, spottarar, foreldron euløyen, eutaksom, vannhøyle, kærløgsleis, eualøydande, bektalande, eufrahaldande, eumild, utan kærløgat litt gaua, svikafull, hugsanarleis, uppblåst, slik som elska listesvinna møyr enn de elska god. De skulle øydast av øttas god, men avnokta kraft gods øttans. Fra slukum skal du venda der bort. En lengan lista hvordan mennesker færa vera av sørste døv. Og så spyr jeg bare, kjenner vi nekka av oss ned atter? Og tar vi ikke etter okken sjálvun, hava vi nekka av oss ned. Jesus sier at han som bare hugsar om at gjøre ilte mødre en bror, han er gjørst og hjertan. Hava vi gjørst det? Ja. All mennesker er og syndar i for god. Alvorligt. Og i myndene til Jesus så sutja vi dette at jeg og to, vi er syndare, vi er biten av ormen, vi er og i dyra så nei, tog vi har ikke godt at gjøre i for gode, vi er og gjøre synd, og når synda nei, at vi kunne ikke gjøre. Men det er her som nøyen kommer inn til. Her kommer nøyen inn. Og i hans ned, brått noen 4. Mosebok, her fyrer Moses inn, han sier, du må gjøre oss, herre, du må gjøre oss. Og hva gjør han? Han ber Moses gjøre en kåparørn, og henge han av et tre. Så at han som er biten, og hukte av kåparørn, levde, ble frusker. Vend tøyt eia av Jesus. Johannes 3, menneskesåneren skal være litt opp. 4 er hvert han som tror skal hava av et liv i hånd. Jesus Kristus, han som kåparormeren, ble litt opp av et tre, nelder gjennom hender og føtter. Han hekk her, dodjande, bluande, og i mot rom og sted, og i tøyt rom og sted, til som høyre med, han døg for det. Og han ikke frelsa til, han ikke gjør det liv. Han ikke at du skal få i rom fra deg at liv. Han ikke at du skal dodge dine synd. Han ikke at du skal få fortaptor. Han ikke at du skal få til av helvete, så slett ikke er gjørst til røyer til tøy, men øntlen og satan og tøymon. Han ikke slett at du fest her. Og i kærlige hansara, døy han for det, så at han kan gjøre deg liv, til han ikke er frelsa til. Her sender på et nå, tog så elsker jeg god heimen, at han gav sånn sånn hin øynborna, for jeg hvert han som tror han, skal ikke fortapast,
men her var et liv. God, du sin kærligga, elskar i te, som sitter i kvöld, personliga, vi navnet, elskar te så høgt, at han gav sånn som Jesus Kristus, at dodja for te. Og to, vi at venda ditt eia med Jesus, kanskje vi er frelst, vi er frelst, få gavene i alle era gaver, nøye, fyrtjøving, og en fullkomlig rønnsam fra alle syndene som du har gjørst den løyve, som du færsta gjør den løyve, alle og alt ble gold i en dag av Golgata krosset. Han og sin kærlega ikke viser der nøye. Du som sitter her, da du forstod at du, gløym ikke at det. God elskar til, God ikke frelsa til, God ikke gjør deg liv. Og spurningen er bare, hva gjør du? Og jeg sier hendingen her, så sutja vi at en kåperøymer ble han dro opp, og folk gjør li her, det bit av slanken, og li her, og hva har det gjort? Det har finnes ikke bøyene, om du hikker, så liv du, om du ikke hikker, så dørst du. Hva har det gjort? Jeg var ikke her, jeg vet ikke hva hendte, som kanskje har hukt, det har råkning holdt sikkert vi, og det har livet. Og kanskje onker har valgt, nei, ikke. Og det er jo deg. Og det er det samme vi evangelium tid. Herren Jesus Kristus bjør alle mennesker og et evigt liv. Han bjør der her i kveld og et evigt liv. Det er bare trygg. Vi leser øysene, eller om tekende setningen, vent, at jeg venter mot eia av Jesus, men her sender vent tøyt. Altså, ikke nasten kjadder, ikke han som du sitter syner av, ikke mamma døgn og pappa døgn. Det er to som bestemmer for det. To er dette personligt, han nevnte Janne, han er personlig, han kommer nyer, han ikke møter mennesker hvis hun nei. Personligt. Ikke en fjøld som så. Per. Han elskar øyne og kvann personlige. Tog han hadde omkjatt her, at medan Herren kattler av til, tar han taler av til, nå hører du år Guds, du hører om fria frelse og vi trygg for øynene, at Jesus Kristus elskar det så høyt, han gav sånn som Jesus Kristus, at dødja for det, hvor så høyt det er. Men du hører dette, vreka det ikke, kort ikke fra der, men vent ut deg av Jesus. Trygg var han, for at det er vi av livet, færre rom fra deg av liv, alt dette er vi syndene, hos ikke mer om det, trygg var Jesus, takk om ut i honom, han som elskar det, og ikke så innerlig har frelset det. Kære elskar jeg viner, gjør det, åren som vi har hørt, åren til for sånt. Disse menneskene som er biten av åren, de har li her, de har haft denne ærmarska tog, at tekkes avgjør at hitja. Og så er det også vi og mennesker, alt er ærmarska. Det er en ærmarska tog vi har vendt dere eio av Jesus. Og det andre som vi husker om i røysene, at det er ikke bare at tryggva at øyn god er omstemmen. Jeg husker om det, jeg tar så nekk vi mennesker, og at det hører meg jaunan, at det er bare onker god er omstemmen. Vent ut deg av Jesus. Hvor er Jesus? Hvor er disse naklamerste maveren? Det er god sjalvor som tok bostad her nere i tjokken. Han tjekker tjøkkenen Golgata-tid. Han tjekker tjøkkenen punsler, spottan, huvflanter, tørnakrunter, spottar av, spottar av menneskjon, dømdre og rattvust. Hvordan han hei så
ekstremt nekva engest fire at synd okkara skulle leggjas nir av han som i deia engest og svart hans vær, han som blodstråpar. Han offrar allt för att frälsa det. Han älskar inte så nek. Han lägger allt från sig. Och i himlen hej han det gott. Och i himlen hej han alla dörd. Han var god. Och så letar allt det från sig. Blev född in i enda hem som låg till baden. Och han måtte gänga jöken allt det där. Och då han så råpar ut av Golgata krosset. God, min, hvor er du færen fra meg? At skillna her er aldrin, og i atlar er aldrin vi skillna mellom god færen, god sonen. Og nu knappt litt, nu kommer synd okkara, god færen, leie synd okkara, og sin egna son, for at han skulle gjalda, for myna, for tøyna synd. Og her ble han dømtur, for alt okkar synd, og han døyr her, og han råpar, det fullkjørst. Han leter opp andan, og han døyr her ved lagt ur grøv, og røys sutja det skjøtten og livre der i himmelen. Han talsmaur til ødlund tøymon, som har sett seg dalda Jesus. Han tørra frelsare, og han råpar ut, kom til moin, og bli frelstor, kom til moin. Jeg vil gjeva der et evet liv. Laus og bant Johanne, jeg skal gjeva der kvilo. Og mot det latt. Jeg vil frelsa det. Råpar han ut. Og spurningen er bare. Hva gjørs du? Hvor er tøyen avgjør i for god? Det er ikke god som køyrer mennesker er vi har fortapt. Det er ikke god som køyrer mennesker ut av et helvete. Det er ikke god. Det er menneskene. Det er menneskene som vrekar Kristus. Det er menneskene som vrekar alt det som hun høyrer. Nå sitter du under vektene av årene. Vi tar et her akkurat med ordmålet. Vi kan lese evangeliet. Vi kan høyre det som vi høyre det her i kveld. Vi kan søtja andre mennesker livet evangeliet. Vi har hørt mange mennesker vittne om Herren. Vi har synge sanger om Herren. Vi lever i som privilegerer i landet. Her har hørt evangeliet 100 fener, 1000 fener. Og allikevel så vreker du da. Vreker ikke Kristus. Men kom til han, trygg for han, her og nå. Fær ikke fortapter, og du er synd. Og fær ikke ut ur sin heime, utan Kristus. Han som vent i eia av ormen ble grøtter. Og til det samme her i kveld. Vil du være frelstor, så fær til Kristus. Fær til din naklamersta mannen. Herre, ikke bare at bya til tøyen, Herre. At du skal signa til som sagt det. Ber dig om at du skal tala til gjørsene, Herre. Han som sitter ofrelstor eller ofrels her i kveld. Herre, kattla av i kommand. Vi vet ut fra din år at du ikke er frelsa. Vi vet ut fra din år at du er kærleka til øyne kveld. Vi vet ut fra din år at du gast opp alt, Herre. Herre, jeg ber dig om kattla av i kommand. Så at han eller hon kan komme til trygg her i kveld. Det er okkar innlig innskje, Herre. Det er glede i himmelen over øynas hal som vender vi. Atler himmelen fer og i en lovsång. Og Herre, jeg ber dig om kattla av i kommand så han eller hon kjem til tøyen. Og tror at det takk og prøys deg for at du har vært en sannløyden løyve. Takk og prøys deg for at du har så større en kærlighet til åkken, Herre. Og jeg takk og prøys deg for alt, Herre. Og jeg takk og prøys deg for at du kommer etter åkken.
Og jeg vil sikkert tunne i hånd. Vi som har sett dere alle til. Vi om at du skal sikna. Hetta til øyne og kvann herre. Amen. Om det noen spurningar, så kan du alltid komme til moin. Fegin. Tossa ut det. Annars så det bønarum her ute som til kunne fære i. Minst be til. Tøyen marska. Lært ikke hetta fære for goi. Amen. Tack för det, Peter. Och som Peter säger resten så kom det allt färre bönar upp i rummet. Om det är angstspårningar eller om du följer bara att det är så han kallar av dig. Så äntligen färre. Till du har korrekt. Herre, och i tøyne hand du lyfte meg giva, brent du hjärsta mot. Herre, given där hjärsta. Just efter att
til tøyn god. Jeg lytte hendur opp på en sång. Jeg synger til tøyn min kong, og du varst. Mer lange setter, helt elsker til. God i Jamen her at her Vær du halt ui nær Mun luive djeve bæst til du vil være viner Men just efter der Vær du nær tja meg Du jongen teka kan du stær Du fløver om er djevolo Hjalt meg rart du vil Lai meg ein til du Du smort Og du statt mer tørva Du smort Jeg kvile tryggja Drømmen er at Vær du alt ui nær Og løyve djeve bæst til du Du vil være viner Men langt etter Vær du nær sammen Du jongen teka kan du stær Du fløver om er djevolo Hjalt meg rart du vil Lai meg ein til du Du smort Og du statt mer tørva Du smort Jeg kvile tryggja Du smort Og du statt mer tørva Du smort Jeg kvile tryggja Jeg kvile tryggja Yes, så tackar vi den sista sang. Iron Helena kommer hända. Bentur steia og
tog dig, Jesus, gick in och jag sannolikt så karst. Och att heimsens glädje vill fåna bort. Ui tog nage och tord ui tusars. Ja, tack för att som har haft år och det är så gott att så så när jag här och bönerummer och på en nöteträd så äntligen för in här och som sagt så är folken här som vill jag gärna be för tikon och be vid tikon och ja, vi har också kvällt om tvars och stöva vi är förtaft men vi har en vån och hvis du sitter in här och du är frälst så har vi en vån du kan vänta dig upp och egentligen så som vi då sånt om här finner du glädje och här finner du fri och jag vet ju såna folk in här som kunde fortälja till om hur så stor brödingar hänt i tar liv väckna det som Jesus har gjort. Så jag ändrar för en i böner om ett lat hos vi det som vi tar oss här och på ett lat. Ja, jag får be och så kommer lyssningarna. God, tack för att vi kunde vara här kvällt och mötas samman och höra du tala, höra från folk som har upplevt hur så stor tutning till hejet ta till vänd och ta till god och ta till så att det var en syndare och det hade bruk för till god. Tack för att han fria och allt som vi då finner i prat här tar vi på frälst och jag behöver snacka in här sitter och inte är frälst god att du ska tala till dem och att du ska visa dem sån att hur kärleksfullt du är, hur så stor kärlek du har till dig och för dig och att de skulle inte färra ur Ebenezer att tacka en stöv eller tacka att outshare och vi ber att du ska hjälpa oss som är frälst att alltså minnas till att vi skulle vända och till kvanta med vid livet som vi tar god. Jag ber för lötan som vi tar att nå att samhället blir gott och att vi skulle inte glömma det som vi tar hörst men att vi skulle framhålla det som vi tar bäst. Att skulle komma gott hem och att skulle signeras i vikskiften. Tack för Jesus, tack för det som han gjorde av Golgata som är att vi kunde mötas här och höra glädje budskap om han utväg som tog gjort för oss. Allt be i Jesu dörrbryna. Amen. Lyssningarna forskjellig kommer upp här men på utetimmarna i morgon är klockan 4 och tittar öll hjärtligt välkommen till det. Till utetimmarna och döver så klockan 6 och möte börjar klockan 8 i morgon, inte något. Och det blir tvärlöter. Ta. Och äntligen bjöd vi. Så ja. Och en lösning om paroler kommer upp nu. Och vi får höra om hur vi bjöd in.